Jeg fikk en melding fra Hilsen fra Søringa. Og til slutt til Nikolai. Og fra nissen. Ja, men det må man være forsiktig med å åpne. Vær forsiktig, så at det ikke sprenges. Nei, den er ikke så lik på båten. Den må ta vare på. Wow! Nei, jeg så ikke. Oi, ta bare på den nå. Bare vann den her. Her er det allerede. Ja, men Ben sa det der. Der er også det bare så liten glass. Her er det her liten glass. Oh ja, den. Kanskje det er Helena sin. Ja, det er det. Hva er det? Åpne. Det samme som... Papi. Papi. Ja, hvor heldig du var. Det er masse papi. Det er bare Nikolai. Til slutt, Nikolai, du har ikke den. Du får ikke med Nikolai, nå er det fått så mye. Hva er medisin der? Jeg tror det er... Der står det. Til Nikolai. Fra Victoria? Ja, og det koster det å være der. Å, se deg på håret! Åja! Kult! Det er godt riktig kult! Det skal vi brenne ute på. Gå. Til Nikolai kan noen bestemor og bestefar. Å, til Nikolai! Å, Ninja Go! Å, det er rett klart! Ja, men jeg ser noe. Anna! Jeg vet! Yay! Du, Annika! Du skjønner sølv. Hva er det, ja? Den her, Annette. Den her står det. Den. Åpen! Til Helene. Fra bestemor og bestefar. Og Helene, hvor er hun, Anna? Her. Lina, jag ser vad jag fick. Helena, Helena. Wow, Helena. Woho. Nu måste skruva på den, mamma. Helena, lika du kan gå, Helena. Helena. Skal du ha pakke? Helene? Er det... Den ser! Ja? Oi! Det er her, mamma. Det er som om man får et eksklusivt minifiki. Det er bare... Ja? Helene, se! Åpne! Helene, se! Kan du åpne? Ja, du kan åpne. Nei, jeg er bare interessert i... Åh! Til Annika. Det er fortsatt inne.
Du har fortsatt inne. Det är en till där inne i. En till där inne. Nej, inne den. Ja, du har fortsatt inne. Här var det röd. Ja. Här står det Annika ifrån Nisse. Det är en sån konflikt den här gången. Det är en till där. Ja? Yeah? Är det? Jag vet inte. Vad? Det är med. Puppet. Ja? Det är Annika. Annika? Ja. Ska du packa? Ja, nej. Hele så stor. Linnea. Linnea. Hei. Oi. Hva er det? Ja. Hører du hjelp? Hva er det her? Ja, åpne. Nå må åpne. Wow! Det är din, Nikolaj. Du kan bygga den, Nikolaj. Mm. Du inte säger tack till pappa. Vad är det, Linnea? Lekesöken. Wow! Se! Se! Annika! Det är hon kärle på... Maria. Maria, ja. Kan du öppna, pappa? Ja. Maria och ja. Nikolaj. Nikolaj. Ja. Helena, var det? Ja. Helena. Du liker sånne heftige genser. Ja, han liker. Du må ha hatt i hatt. Helena, åpne. Tusen takk. Helena, se! Neste mor og beste far, så her er det. Kom igjen. Oi, Helena! Se på den! Kokomelon. Jag husker ju som en fisken. Linnea, det är för Annika. Kokomelon. Hä? Hä? Linnea. Hä? Det är Linnea. Vad är det för mig? Kokomelon, Helena. Kan vi ta den lite på stan? Ja. Ja.